Hei! Hei, hei og velkommen til Håkons Gjør det selv. I dag har jeg tenkt å vise dere hvordan man kan resirkulere glass selv. Det er ikke så vanskelig. Det vi trenger er da glass. Da har vi et husholdningsglass, og gamle sultete glass. Cola! Og så har vi litt julebrus her, bare å kvitte oss med gammelt avfall sånn. Metall, vi blir helst i kanten. Og så har vi litt kjemikalier her for å løse opp det knuste glasset. Noe å knuse med, da skal vi bare begynne å knuse. Yes, da tror jeg bare vi begynner med å knuse. Bare passe på å få det her, få den ganske fin da, denne glasskålen, for da løser det seg bedre opp når vi tilsetter kjemikalien etterpå. Så ja, da bare begynner vi. Fin og klar til å løses opp. Så tilsetter jeg det her. Det er noen sånne syreting jeg fant på skolen. Jeg tror det tar det. Da bare begynner jeg, så ser vi hvordan det går. Og det ryker litt da, grann her. Her var det et metall, ja, men da får vi ikke det.